Hei, mitt navn er Astrid Sundsbø, og jeg jobber på Rokkansenteret, som er eid av Universitetet i Bergen. Og jeg er sosiolog og forsker på foreldreveiledningstiltak som gjennomføres her i Bergen som case. Men det er foreldreveiledning, det er noe som tilbys over hele vårt norske land, og også i andre land. Og jeg har sett på som sosiolog og samfunnsforsker hva foreldreveiledning tar tak i som problem. Altså hvilke utfordringer er det foreldreveiledning søker å møte, og hvordan er det foreldre opplever at disse utfordringene på en måte kan løses, eller hvordan foreldreveiledningen på en måte svarer på det de føler er utfordringer da. Eller rett og slett bare hva de syns om det å få foreldreveiledning tilbudt. Så det jeg skal snakke om i dag, det er altså dette med hva foreldre tenker og hva de syns er nyttig med foreldreveiledning. For det gir noen interessante perspektiver som kan knyttes til den internasjonale debatten, da, hva foreldreveiledning egentlig er. Så det er på en måte mitt utgangspunkt. Prosjektet mitt er knyttet til prosjektet Parenting Cultures and Risk Management in Plural Norway, som er et norsk forskningsrådprosjekt, og skal avsluttes til våren som kommer, der vi ser på ulike måter å være foreldre på, praksiser, og min rolle i dette prosjektet er å se på velferdsstaten sin rolle i å forme foreldreskapet gjennom å gi foreldreveiledning. Jeg har så sett på Bergen som case, og hva foreldre blir tilbudt i Bergen, og hvordan de opplever dette tilbudet, på hvilken måte dette svarer til de utfordringene de har, ja, og om det kan hjelpe dem eller ikke. Og da har jeg sett kartlagt altså i Bergen hvilke typer tilbud som finnes, og så har jeg vært med i disse kursene for foreldre, og sittet med og deltatt, og så har jeg snakket med, intervjuet foreldrene i ettertid, blant annet foreldrene, og så snakket med veilederne, men her skal jeg snakke litt om hva foreldrene forteller. Og det har vært ulike typer foreldrekurs, veldig mange av disse kursene har jeg sett i praksis, da, så er det til innvandrerforeldre at de blir tilbudt, og ikke i så stor grad til norske. Dette har litt med det å gjøre at bydelen der jeg har vært og gjort disse studiene er preget av et stort etnisk og sosialt mangfold. Men det er nok også slik at pengene til foreldreveiledningstiltak i stor grad går til å møte utfordringer som man kan si er knyttet til integrering og innvandreres dårligere levekår. Og det er nettopp her min forskning altså kommer inn, der jeg har sett på en måte, hva er det problemet med, hvilke problemer er det som skal løses med foreldreveiledning? Fra å være tiltak som handlet om å styrke barns rettigheter, så ser jeg i mitt forskningsarbeid at foreldreveiledning i dag er brukt mer som et tiltak for å løse utfordringer, som man kan si er integreringsutfordringer. Det er for eksempel utfordringer knyttet til om foreldre følger opp barna sine. Det kan være utfordringer som gjelder barn sine dårligere levekår. Sånn at foreldreveiledningstiltak er et middel for å gjøre foreldre til en bedre støtte for sine barn i deres oppvekst. Hvordan kan foreldre bidra til at barna med innvandringsbakgrunn, gjerne fra fattige familier, får bedre muligheter i samfunnet. Og forebygging av vold, for eksempel, er en veldig viktig, et veldig viktig fokus i denne politikken. Så det som foreldrene sier til meg, som er interessant i denne forbindelse, det er jo at foreldreveiledningskurset som de har blitt tilbudt å gå på, da, det har gitt de litt nye muligheter. Jeg har en far, for eksempel, som forteller at han er veldig takknemlig for å kunne gått på foreldrekurs, fordi at han nå forstår
mye bedre hva det norske samfunnet forventer av han som foreldre. Hva er det han må, som forelder er nødt til å gjøre for at barna skal få muligheter til å ta utdanning og få jobb og få et godt liv i Norge? Så han tenkte liksom at det som han kunne fra før ikke var på en måte helt nok til å forstå hvordan han kunne få barna sine til å få det bra her i Norge. Altså for, mer kjennskap til regler, forventninger fra skole og så videre. Jeg har for eksempel en mor som forteller at hun er veldig glad for at hun har fått foreldreledningskurs, fordi at hun forstår litt mer om skolen, hvordan den fungerer, og at det er forventninger hos skolen til at hun selv skal være aktiv. Det var ikke hun klar over før. Hun fortalte at for eksempel der hun kom fra Somalia, så var det sånn at foreldrene ikke hadde noe på skolen å gjøre. Du skulle bare måtte slippe barnet ditt løs ved porten, og du skulle ikke gå inn på skolen. Det var ikke din business. Og her så på kurset så på en måte forstod hun mye bedre da, at sånn er det ikke i Norge. Her er det forventet at du skal sitte, at du skal være med på foreldremøter for eksempel, og at du skal også støtte ungene når de gjør lekser. At det er veldig viktig. Så det er veldig mange foreldre som forteller den typen ting, at de har fått helt ny informasjon om på en måte systemet og hva slags forventninger systemet legger, altså hvilke forventninger som ligger i selve systemet, i skolesystemet vårt og i samfunnet. Og så blir forklart det at fritidsaktiviteter for eksempel er viktig som en sosial arena, og også på en måte for det fysiske. Og det er ikke alle på en måte foreldrene som, sånn som de forteller da, som var på en måte i like stor grad klar over dette før. Hvor viktig det kan være å prioritere fritidsaktiviteter i en stressende hverdag. Men så er det også noe med selve interaksjonen med foreldre og barn, som foreldre trekker fram at de setter pris på. Og da er det kanskje som er mest fremtredende, det er det at de ikke visste, for eksempel, forteller noen, at det ikke var lov å slå barn. Og for mange som kan det være en avvergelse for å komme i konflikt med barnevernet, det at de vet om at det ikke er lov å slå. De sier at hadde jeg visst det på forhånd, så hadde jeg selvfølgelig på en måte vært mye mer bevisst på det. Og det var kanskje en klapp som var på en måte for de egentlig ganske ubetydelig, som har ført til at de har kommet inn i en barnevernssak. Og det er jo den manglende informasjonen da. Og det er mange i veiledere altså, som jobber ute i praksis som påpeker at det er en del mangel på informasjon, og foreldreveiledning kan bidra til å kompensere for på en måte det, at man da ikke har så mange andre arenaer blant innvandrerforeldre for å vite litt om disse reglene og, som gjelder i det norske samfunnet for de som foreldre. Samtidig så er det viktig å påpeke at selv om foreldreveiledning beskrives som nyttig og hjelpsomt for veldig mange foreldre, og at de er takknemlige for å gjøre det, så er det jo viktig å være kritisk til at dette ikke på en måte kan være den eneste løsningen. Vi kan ikke på en måte gjøre foreldrene i så stor grad til en støtte for sine barn, at vi på en måte kan justere på ressursene vi setter inn andre steder for å støtte barn i deres utvikling. Altså for å si det helt i klartekst, så betyr ikke det at vi på en måte gjør foreldre bevisste over hvor viktig det er at de gjør lekser sammen med barna, at de møter opp på skolen og sånn. Det kan likevel ikke rettferdiggjøre at skolen da på en måte bruker mindre tid og ressurser på barna, fordi at det vil jo forsterke sosial ulikhet, siden alle har et ulikt utgangspunkt. Sånn at foreldre med lite ressurser vil ikke ha muligheten til å jobbe seg helt opp på det nivået der foreldre som har mye mer ressurser. Sånn at disse foreldreveiledningstiltakene, de kan være på en måte en støtte og en hjelp gjerne. Det kan være et bidrag til å gi foreldre med litt dårligere utgangspunkt en støtte til at de kan være en støtte for sine barn. Men det kan ikke erstatte kollektive løsninger, fellesskapets løsninger og fellesskapets anstrengelser med å gi disse barna like muligheter. Så vi trenger fremdeles sterke skoler og sterke barnehager og sterke institusjoner rundt barn
Og foreldreveiledning kan være en oppklarende, et oppklarende tiltak som også på en måte bedrer situasjonen også for foreldrene, som det var en mor som påpekte, og det tenker jeg å avslutte med, at hun gjennom foreldreveiledningskurs erfarte for første gang at det ikke var riktig som datteren sa, at hun måtte få en iPhone 6 eller 7, eller så ville saken bli meldt til barnevernet. Altså, hun lærte på foreldreveiledningskurset at datteren kunne ikke kreve å få en iPhone, og liksom at den saken ville gå til barnevernet. Da, det kunne hun bare si til datteren at det kan du ikke kreve av meg, og den kunnskapen fikk hun gjennom foreldreveiledningskurset. Sånn at for foreldrene, som denne moren sa, så kan foreldreveiledning føre også til at foreldre blir litt mer respektert av sine barn, og fordi at de blir kunnskapsrikere. De forstår litt mer om hvordan ting fungerer i det norske samfunnet, og det vil barna merke. Og gjennom at foreldrene får den kunnskapen, så kan de også få mer autoritet og respekt. Så det er mange gode ting som trekkes frem med foreldreveiledning. Som sagt, det kan ikke erstatte, det kan ikke gjøre til at integrering på en måte blir den enkeltes innvandrers oppgave å klare å få til. Ja, takk for meg.